Ja, dann. Takk for meg. Hjertelig velkommen til Mekkernes Mester. I dette programmet så skal vi utsette to youtubere for et ærlig dags arbeid i en kul og ordentlig jobb. De skal få fikse skader, lakke bil, de skal få mekke på personbiler og lastebiler. Alt for å finne ut hvem som til slutt kan kalle seg Mekkernes Mester. Ja, Ole. Bil, verksted, arbeidsklær. Kjenner du deg hjemme? Nei, overhovedet ikke. Skal jeg være helt ærlig nå, så er jeg kjempeukomfortabel her. Fordi jeg har ikke peiling på noe der. Karoline, hva med deg? Har du noen erfaring? Hvis skifter dekk tels. Det teller. Og så har jeg jo også bolka bilen min en gang. Det kan man jo... Vet ikke om det er bra. Men hva er bolke? Er det å bulke? Å bulke. Bulke. Ja. Tror du at du kommer til å slå Ole? Ja, jeg tror jeg klarer det. Eller jeg har veldig konkurranseinstinkt i hvert fall, så jeg må klare det. Men heldigvis så skal dere ikke være alene. Dere skal få hjelp av hver deres ekspert. Og i dag så er ekspertene Petter Kristiansen og Tommy Meek. Tommy Meek er tidligere norgesmester i bilskade og har også en 11. plass fra World Skills i Japan på CV-en. Mens Petter Kristiansen ble norgesmester i 2011. Så her er både Ole og Karoline i trygge hender. Og med det så setter vi i gang med første øvelse. I dagens første konkurranse skal Karoline og Ole montere på plass deler av et karosseri. Denne oppgaven er sentral for enhver bilskadereparatør når nye deler skal tilpasses inn med det reparerte karosseriet. Delene må monteres med millimeter presisjon og måles ved hjelp av et dataverktøy. Til slutt skal de skyte inn en nagle for å feste aluminiumskomponenter i stålkonstruksjonen i karosseriet. Mannen som skal bedømme dem i dag er Kjell Arild Orheim. Hva er det du kommer til å se etter i denne oppgaven her? Det blir en totalvurdering i forhold til den tiden de bruker, og få ting i rett rekkefølge, få det på plass, trekke til bolter, foreta en utmåling, fine toleranser. Vi ønsker at de skal treffe spot on. Det blir spennende. Har du troa? Ja, jeg tror det kan gå bra dette her. Da klinker vi i gang første konkurranse. Ok, da var det den her først. Yes. Oi, den var lett. Nå må jeg prøve å bevare roen litt her da, som jeg fikk beskjed om. Kanskje jeg skal... Nei. For meg så er dette som et veldig komplisert Lego-sett. Ja, men du var i nærheten her nå. Du ser den blanke mutteren som du skal inn i der. Den blanke mutteren? Der, ja. Jeg blir helt stresset. Jeg må prøve å holde meg litt rolig da. Så streker du høyre armen din. Sånn, ja. Det var heller med. Er det kommentar fra programlederen her underveis? Jeg trodde han skulle være stille. Det er tross alt bare en bitteliten skru og en svær nordlending. Ja. Det kan gå galt, altså. Funker ikke det her, da? Jo, det var kjempebra. Skru dem inn til, og så setter vi på innerskjermen. Denne veien? Nei. Nei, denne veien? Ja. Litt til. Sånn, ja. Dette kan ikke være vanlig prosedyre. Jo, det er det. Jeg satser ikke på tempo, jeg satser på finesse. Så Karoline har sikkert rushet å være... Ah, jeg er så rask. Nei. Ser du hvilken vei den skal da? Den skal den veien. Ja, nå går tida, ass. Ja. Ja. Oi, det var mye lettere. Nå er den på plass. Ja, Oda. Du har først den til noen fingre. Og da kan vi prøve målstaven. Åh, please, vær bra. Minus tre. Da løsner du skruen. Da legger du fra deg målstaven forsiktig. Og null! Du kan først skru den litt nett i, så du slipper å stå og ta i. Ja, men det er noe muskler å gå på her. Det skal du ikke tenke på. Synes han er treigere enn Karoline? Ja, ligger nå litt etter Karoline nå. Ja. Du må... Løsne ikke han. Slå over skrana til andre veien. Sånn, ja. Jeg gjorde jo det. Nei. Sånn, ja. Ja, men det var jo den veien han var på. Det er feil vei. Ja, det er feil vei. Ja, det var null. Ja, det var null. Se, det er null. Ikke vær så imponert. Nå var det siste innspurt. Dette er veldig gøy og veldig stressende. Kanskje litt vanskeligere enn jeg trodde, men... Så skal du sette inn den naggeren her. Da tar du det yttre hølet som du ser deg to der fra før. Jævlen! That's it. Da var vi i mål. Dette er jo ikke noe. Takk. Jeg gir meg selv en applaus. Sånn. Da er vi ferdig. Så kan du blåse av på den vi pleier å gjøre. Takk for meg. Ja, folkens. Hvordan synes dere det gikk? Jeg synes det gikk bra. Det var så mye troverdighet i ... Hvis vi skal ... Vi kan sammenligne med skihopp. Det er litt ujevnt i lufta der, men jeg landet. Kjell Ari?
Hvem er vinneren? Det er nok Caroline som stikker av med seieren denne gangen. Hun hadde roen og tempoet og litt flaks. Og flaks må man ha i sånne konkurranser. Neste så konkurranse. Nei, ikke bare flaks. Du må ikke henge med hodet, Ole. Vi turer på med neste konkurranse. For å ivareta trafikksikkerhet er det ekstremt viktig at man ved skadereparasjon gjør bilen like sikker som den var før den ble skadet. Dette gjøres blant annet ved å sørge for at bilen opprettholder nøyaktige mål. I denne oppgaven skal Ole og Caroline konkurrere i å rett og slett sørge for at bilen er rett, slik at den blir trygg og stabil på veien. 3, 2, 1, vær så god! Når du drar den over, så må vi mest sannsynlig trekke den litt for mye over. Men ja. Vi starter litt forsiktig, sånn at vi ikke får problemer andre veien. Skjønner. Så det er bare å trø i gang? Kjør på. Jeg tenker opp til 20. På den? Ja. Skal jeg prøve å gå opp til 4 eller 5? Ja, ta den opp til, ta den opp til 6. 6, 7. Der. Oi, der og så slipper hun opp. Er det her det dere gjør for å... Altså, når vi skal rette, så... Skal det ikke mer til, liksom? Nå begynner vi å nærme oss, så nå må vi være litt forsiktige, så vi ikke overdrar den. Ja, ok. Ja. Det blir da å ryke en kjetting her, sånn. Å nei. God, prøv å dytte på. Prøv å skyve den mot midten. Et litt sånn dytt. Men kan jeg gå opp her? Ja. Jeg har faktisk fått en kjetting i øyet før, jeg. Ta den litt til. Nå begynner jeg å bli varm i trøya her. Et par. Det var noe som gjorde sånn her med en sånn kjetting, og så gikk den rett i øyet mitt. Jeg er sterk nok! Ja. Åh, vi er nesten der. Skal jeg dra den enda mer nå? Ellers, ja. Jeg ser at dere igjen og igjen driver nevner sikkerhet. Hvor viktig er det? Det er kjempeviktig. Vi har en nullvisjon i Norge. Vi skal krype mot tallet null i forhold til hardt skadde og drepte i trafikken. Skadereparasjon må selvfølgelig også være på topp, sånn at vi ikke lager farlige biler og reparerer de sånn som fabrikken har sagt vi skal reparere. Og det er derfor dere bruker alle de der digitale verktøyene og all den nye teknologien? Ja, vi bruker måleteknikker som gjør at vi får bilene rette. Og så har vi sveiseteknikker og sammenføyningsteknikker som gjør at vi ikke sammenføyer på en sånn måte at vi taper styrke. Vi må opprettholde den kollisjonsegenskapen som er i bilen i utgangspunktet. Kult. Så dere er på en måte med på å gjøre veiene litt tryggere? Ja. Og trafikken litt sikrere? Absolutt. Det er veldig... Der! Ja, jeg tror ikke vi får hente noe mer enn nå. Vi er på null. Midt i. Vi er på null. Bilen er rett. Bare kunne ha latter fra programlederen nå. Her er... Her slipper kunden å ta bussen. Her skal kunden ha sikkerhet. Da er vi i mål. Da er vi på null. Oi, ble det null nå? Ja. Oi. Kult. Kult opplegg. Ole, Caroline, hvordan synes dere det gikk? Dette vet ikke jeg, men at de har så mye teknologi, så det er bare å stå og se på skjermen der, og det er jo veldig greit. Ja. Begge kom i mål. Veldig ulik måte å jobbe på. Ulik tilnærming, men en kom i mål. Men hvem som vant, det gidder vi ikke å avsløre enda. Jeg vil holde dere på pinebenken. Nå er det klart for den siste og avgjørende oppgaven. I dagens siste øvelse skal en dørstolpe sveises sammen i en kappet skjøt. Det skal også skytes inn en bolt. Beste overflate og sammensetting vinner. Da er vi klare for den aller siste og avgjørende oppgaven. Sveising. Er dere klare? Ja. Da setter vi i gang. Klar, ferdig, gå! Hva er det som kan gå feil her? Største faren er at de holder for lenge på avtrekken, og at de brenner svært hål og må begynne å tette det. Det er en dårlig greie. Dette var jo elendig. Nei, men husk rytmen. Nå må vi få tempo litt opp, og så bare få rytmen sånn. Du hører ordet. Her må vi bare rett opp i. Nå er det tør der også. Ja, da kan du. Så vrir du den mot deg. Den kan være varm, så bare ikke kjenn på den. Sånn, ja. Sånn. Så vrir den andre veien, andre veien. Oi. Den skal inn, samtidig som du presser på den andre. Skjønner. Der, ja. Sånn. Vi har ikke hele dagen. Vi har ikke hele dagen, ja. Ok, og så er det sånn. Så skal naglen på yttersida. Så holder du. Hold. Og slipp. Wow, den var perfekt.
Ok, Kjell Aril, hva er vurderingen din her? Definisjonen på sammenføyning, da er det at to ting henger sammen når du har gjort prosessen. Enten du limer eller nagler, eller i dette tilfellet da sveise. Det har de klart begge to. Det henger ting sammen. Henger sammen. Ja, det gjør det. Og så kommer vi til det estetiske, og dette synes jeg er veldig bra, bortsett fra et lite stykke der. Men mener du ikke at dette er ansett som veldig bra? Ja, jo. Ok. Samme egentlig til Caroline. Kom i mål, sveisen er tett, men jeg er litt usikker på gjennombrenning på en del områder. Ole? Vinner av denne oppgaven. Da er det veldig spennende, for nå er det 1-1, og så er det en oppgave vi ikke har nevnt vinneren på. Da er vi ferdige med dagens tre oppgaver. Vi har vært gjennom montering, vi har vært gjennom målretting, og vi har vært gjennom sveising. Hvordan synes du de har klart seg? Jeg synes de har klart seg veldig bra, begge to. De imponerer, starter på scratch og får til såpass resultater på så kort instruksjon. Hadde du ansatt dem? Med litt mer trening så kunne jeg gjort det. Ja. De har absolutt potensial til å bli gode i faget. Ok, men vinneren? Seieren går nok til Caroline i dag. Gratulerer. Ja! Gratulerer. Gratulerer. Det her er krav om telling. Skal du ikke klappe? Jeg godtar ikke dette. Jeg går ikke av. Ai. Det betyr at Caroline gikk av med seieren. Men det er flere konkurranser og flere episoder. Neste episode skal være på Caroline sin kanal. Da skal det handle om lakering. Men, okay. Er det sånn at denne episoden er på min kanal, når jeg tap? Ja. Dette signerte ikke jeg på. Nei, men det her går... I kontrakten så stod det at jeg skulle være sexy og sexy flink. Sexy er du. Og flink er du også. Bare ikke så flink som meg. Ha det bra! Thank you.